Jeg hadde lyst til å få mer overordnet kontroll på musikken jeg produserer, hører på og musikk jeg fremfører. Så da følte jeg det at den kunnskapen jeg fikk rundt det å lage musikk og mix og mastermusikk ville gi meg et bedre innblikk. Jeg heter Frey Strand, jeg er født 2000, og jeg går på Rønningen Folkehøyskole. Her spesifikt da, så får man mye grunnteknikk, men også litt mer avanserte tips og triks for å kunne øppe produksjonsgame litt. Arne blant annet. Han er en veldig engasjert lærer, og han tar mye stilling til videresøking av skoler, så vi kan få et godt grunnlag for hva eventuelt vi gjør videre. Det er jo forskjellige typer folk, med forskjellige typer sjanger og referanser om hvordan de jobber med musikken. Men det er jo veldig greit, for så vidt, fordi vi får forskjellige impulser og forskjellige innspill ved å samarbeide. Sånn at vi for eksempel vi finner ut av nye måter å gjøre ting på, og lærer mye om andre områder i musikken som vi kan ta i bruk selv. Da. De fleste linjer treffer jo veldig greit på interessepunkter, men spesifikt for det sceniske området da, så er det jo veldig greit både for de som er veldig dypt inn i musikkproduksjon, og de som så vidt har hørt det, eller kanskje egentlig ikke vet noe særlig om det i det hele tatt. Kan jo få mye ut av å gå her et år og lære mye mer om hva som ligger bak produksjon av musikk, for å få et bedre innblikk og kanskje finne ut om det er noe for dem, eller ikke.